Da er man i Bergen på BI og har fått oss backstage sammen med Anders McCauley. Nå venter vi på Vidar, som ikke har kommet ennå, men her det er jo intim og koselig plass. Det skal være. Nei, og vi har noen på plass. Skal ikke stå på det, altså. Det klikker for Christer, jeg bare forteller det. Hæ? Det er en nødsituasjon. Christer Torjussen er innlagt. Han kan ikke være på show i kveld. Du må headline. Du er den eneste mannen for jobben. Kan du gjøre en sånn oppgave? Så du vil bli veldig godt betalt. Hilsen Bugge Management. Vidar Holmenkvam, så populær at du nå kommer tilbake på B etter å ha gjort et bra førsteinntrykk. Mm-hmm. Har du noe materiale igjen nå? Nei, jeg har laget en ny hook på den ene, så jeg håper at det holder lenge. Et ny vri? Ja, rett og slett. Melke en hook. Skal jeg stjele en fra Ole Sor, og så var det min mor! Da. Scenario. Dere skal få en håndjobb av Marit. Dere er litt nervøs. Hæ? Marit kom inn på rommet, sikkert på rulleski, vet du faen. Sikkert. Og bare sånn, jeg heter det på det! Ok, ro deg ned, Marit, det er det første du må gjøre. Marit setter i gang og bare, ping, har du en til? Nei, det var den eneste penisen jeg hadde, Marit, og nå rev du den av. Dette blir en jævlig lang påskehelg, for å si det sånn. Men var det du som redde Norge under andre verdenskrig, eller? Ja, det kan du ta deg med sikker foran på, din hurpe. Ja, jeg skal pule deg også, så er det fotballlag. Din jævla saftbringende, jævla snurrehjelper, hæ? Ja, men vil du ha en glass saft, Tommy, nå, eller? Drit nå det, vi går hjem til meg og lager vår egen saft. Jeg sier tusen takk for meg, folkens. Nei, ja. Det er lol. Nei, du, det er bare trist, det. Og vet du hva, jeg mener seriøst at russekort har faen meg blitt verre og verre. For når jeg var russ i forrige århundre, så hadde folk russekort, jentene hos russekort, for å stå som motto. En oppdragen pike som meg kan jo ikke ha uoppdragende ølflasker. Sønnen min samlet på russekort, han 4 år, han kan jo faen ikke lese. Så jeg må lese det foran. Kommer med sånn bunke nå i mai, jeg begynner øverst. Roses are red, violets are blue, I fucked your mother in the ass, and now she's got you. Pappa, hva står det? Ja. Det står i hvert fall noe som pappa ikke får lov til lenger. Men... Hvordan har Norge vært mot deg denne uka? Ja, det var bra. Ja. Jettesnelt, faktisk. Det har gått fint. Mm, det har gått jättebra. Språkbarriere da? Helt ok. Smil. Och gøy. Smil och gøy. Det är det jag har fått lära mig. Men Mats, du har varit i Drammen för. Jag har varit i Drammen för. Drammen är jag älskar Drammen. Älskar Drammen. Det är bara scenen. Alltså jag har inte kärlek sällskap till resten av Drammen, men det är gøy på scenen här alltså. Det är Drammens publikum är med. Det är liksom lavtarskel här går det an att si allt. Alltså du kan till med når folk kommer fra Krokstadelva, så er det sånn, det er ting til at, sånn. Det er, bare lov, ja. Ja, fordi jeg har jo, i en måte, når jeg begynte med stand-up i forrige århundre, så var det jo, Drammen var liksom ensbetydende med karaoke og skumparty. Og det er ikke så mye av det, altså. Jeg er 28. 28 er en sånn her verdeløs ålder. Ni vet, man er både ung og gammel på samme gang. Man er liksom någonstans mitt emellan. Man är i den här åldern man kan både anklagas och utsättas för pedofili. Det är liksom... åt helvete. Men min pappa däremot, han fyllde 60 för ett tag sedan. Och han har en sån himla ålderskris. Ni vet, han försöker hänga med. Men han lyckas inte. Ni vet, han har skaffat ett Facebook-konto. Så skickar han en friend request till mig via fax. Ja, riktig, ja. Han kjente liksom spor av eiketre. Ja, riktig. Ja, litt strysekk også. Ja, riktig. Ja. Er det en italiener vi snakker om her? Nei, det er gløgg din kuk. Sett ned plassen på faen. Jeg er faktisk sivilingeniør. Ja, og det må jeg bare beklage.
Jo, men det det, når jeg sier det på scenen, så det ofte at jeg får mye reaksjoner. Folk blir sinne og vil ha tilbake penger. Sånn, faen, vi skal på stand-up og se en sosialt oppegående fyr som står på scenen og snakker om kvinnelige kjønnsorganer. Og så i stedet så får du en sivilingeniør da, med klysete mange vekttall innenfor differensialligninger og materialteknikk med hovedvekt på polymere plaster på molekylært nivå. Og Krokstad-elva, eller... Ja, ikke sant? Gjermann skal jo rekke latter rett etter Drammen, men nå er vi her. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen tilbake fra Mause. Ta nok en gang nok imot Thomas Leikvoll! Men du, den har du vært singel, da? Det er vanligvis ikke et spørsmål man må tenke på, altså. Eller for å si det sånn, hvis du ikke må tenke på det, så det er jævlig lenge. Endelig, ser dere folkens, hvor mange singler? Alle singler er det hvert, ta og klapp nå. Kom igjen, det er ikke noe sykdom. Alle singler, klapp nå! Ikke sant? Det er håp, mine damer og herrer. Det er håp. Så hyggelig, da. Ta imot jævlig mye komikere for pengene. Her er Sebastian Kjærstad! Jeg heter Sebastian. Jeg er halvt norsk. Nei, jeg latter. Altså, jeg kan ikke stå. Det blir bare tull. Hun ødela alt sammen. Du skjønner ikke at hun driter seg ut her. Så jeg ble sånn... det ble en veldig pinlig pause, så jeg tenkte at jeg bare skjære igjennom og komme til poenget. Så jeg spurte, kunne ikke tenke deg å ligge med meg? Og da ble jeg drit fornærmet, da, og begynte å rope vakten, og så ble jeg perlet på en sånn, og så... Jeg visste litt at det går ikke an å sjekke på sats. Så trener jeg på Elixir, da. Fikk jo for det gitt jeg de bam bam bir bom bom bir bam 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 ja. Chi cha cha wi cha cha bom bom bir bam bam ja. Thank you very much. My name is Sven. This is my roots reggae band. It's Per, Niklas og Esbjørn. Det satt en finne längst fram, han ba Rastafari och homosexual. Härligt. Tack. Jag är väldigt glad att jag lever. Jag flög med Ryanair förra veckan.